Fredrik Andresen og Jørgen Wold, vi er midt i Os-hall, den som snart blir til tre. Hva tror du det vil bety for Os-håndball at vi snart får tre flater her? Jeg tror det blir veldig viktig. Vi har vært fullsatte treningstider i både her og på Nordnes nå i mange år, så det betyr nok mye. Og så er det dere da, så er dommere. Skal dere få egne treningstider her? Altså blir det 1,5 time for dere to på egen flate? Jeg tenker at det ville vært verdt det, men jeg tviler vel på at vi får det. Det burde vel bli prioritert på de yngre talentene. I år så ble dere kåret til Hordalands beste dommere, og det er uavhengig av divisjonen, ikke sånn, Jørgen? Jo, det stemmer. Hva er det som ligger i en sånn kåring? Hva er det de legger vekt på? De legger vekt på prestasjoner gjennom sesongen og på utviklingen vi har hatt. Hvor mange år er det blitt? Nei, det er jo 2,5 år seriøst i hvert fall, og så har vi holdt det gående utenom det også. Og sesongen 2018-2019, da dømmer dere på hvilket nivå? Det blir jo da andre divisjon utgangspunktet fast, og så håper vi på å få neste steg som er første divisjon. Jørgen Wold, hva er favorittfargen til din makker? Han er rosa-bølgen, er det som svinger. Hvit. Hva er favorittmaten til din makker? Det er Capri. Fisk. Jeg går ut fra at dere er ganske enige om hva som er målet deres for karrieren. Første divisjon, kanskje til og med Eliteserien. Det er innen rekkevidde. Ja, det er innenfor rekkevidde. Det er det. Men det går nok noen år enda. Vi ønsker selvfølgelig å få dømt Eliteserien. Men vi må gjennom en del kamper og en del kanskje sesonger også i første divisjon. Jeg tror vi skal så langt vi kommer. Altså. Det er hele veien målsetningen vår. Og til og med internasjonalt høyt. Hvis det lar seg gjøre, ja. Din makker, hvis han skal se en god film, hva er det han velger av sjanger? Da setter han på en god action-komedie. Veldig glad i romantiske komedier. Hva trenger partneren din å gjøre før en kamp? Han trenger å besøke toalettet. Alt som krever minst mulig bevegelse. Han kan sitte i ro, han kan ligge det, akkurat det samme. Trenger han ikke bevege seg. Håndball er en sport der det går rimelig fort i svingene, og sammenlignet med fotball, så synes dere at dere har en mer utfordrende jobb av det? Ja, du kan jo si det. Det sies jo at man tar over 2000 avgjørelser, enten man velger å gjøre noe med det eller ikke gjøre noe med det i løpet av en kamp på 60 minutter, så det skjer mye. Hvilken dame ville makkeren din ha sviktet deg for? Hvem som helst. Det er egentlig ingen. En mann derimot. Hvem er best på regelverk og dommerregler? Jeg. Absolutt meg. Ingen tvil. Hvem av dere er kjappest i hoderegning? Jeg. Meg. Må dere være tålmodige som typer? Ja, det må vi. Er det flert etter kampene, så er det ofte trenere sitter igjen med en spontan følelse i kroppen. Og da blir det sånn at du må høre på dem selv om du gjerne ikke er enig og ta det med deg. Leser dere sosiale medier, hjemmesider på idrettslagene etter kampen og ser hva de slenger med leppen om? Aldri i idrettslagene selv. Så er det aldri noe som henger ut dommer og sånt også. Vi tar det rett etter kampen og gjerne en time etter kampen, og så er vi ferdige med den og ser frem mot neste. Ble makkeren din dommer fordi han var for dårlig i håndball? Ja. Han var ikke høy nok. Hvem av dere er egentlig sjefen? Meg. Meg, uten tvil. Du, hva er det med denne Wold-familien og dommere? Nei, vi har det i oss da. Vi elsker å bestemme og elsker å få kjeft. Vi har det fra Omaren, vet du. Så Men de andre, altså, vi har onklene dine, de er fotballdommere. Og du er vel den eneste innenfor håndball? Ja, heldigvis. Altså, hadde Frode prøvd seg innenfor håndball, så hadde vi jagd ut av samtlige haller, tror jeg. Så det er greit at de holder på med fotball, tror jeg. Ja, men tror du må... Altså, får du mer kjeft som håndballdommer? Altså, er det mer utfordrende, tror du? Jeg tror det er mer intensivt. Du får oftere kjeft, i hvert fall. Da har vi allerede slått fast at dere kjenner hverandre godt, og at dere er på et eller annet snodig vis veldig glad i hverandre. Men hva er det mest irriterende med Fredrik når dere dømmer? Det mest irriterende er når han sier, hvordan kan du ikke se den? For det er det dummeste spørsmålet som noensinne har eksistert i verden. Det mest irriterende med Jørgen når det kommer til håndballdømming, det er at man aldri vet hvor man har han før kamp.
Jeg er en sånn person som ønsker god tid før kamp og har forberedelsene planlagt. Jørgen derimot, han kan gjøre hva som helst, hvor som helst, og til hvilken tid. Så lenge han er på plass til kampstart, det føler han selv da, veldig merkelig. Men det går jo selvfølgelig litt utover makkeren. Ja, det kan man jo si. Jeg er sikker på at hvis man spør Jørgen om det samme, så ville han være helt uenig. Hvor lang tid tenker du man bør være da, Fredrik? Jeg tenker man bør være på plass på banen minimum en halvtime før kamp. Hva er det minste jeg har vært på plass før kamp? 4 minutter. Blir dere trofast til hverandre til evig tid? Det spørs litt hvordan det oppfører seg, men vi får satse på det. Blir dere trofaste til hverandre til evig tid?